Hei! I samarbeid med NTNU Helse Trondheimsregion, næringsforeninga i Trondheimsregion og oss i Teknopart, så ønsker jeg velkommen til denne innovasjonsfrokosten, hvor vi stiller spørsmålet om helsedata er det nye gullet. Egentlig så skulle vi jo alle sammen vært her i Lager 11 i dag og spist en veldig god gresk frokost. Men i stedet så står jeg her uten frokost, og du er der hjem, forhåpentligvis med frokost og med mikrofonen din på mute. Tusen takk for at dere har fulgt oss over i den digitale verden når vi sammen skal prøve å begrense covid-19-smitten så mye som mulig. Mitt navn er Karianne Tung, og jeg er daglig leder i Teknoport. Vi vet alle sammen at teknologi og innovasjon er helt avgjørende for fremtiden vår, og vi i Teknoport skal på vegne av medlemmene våre bidra til å fremme forskningsbasert teknologiutvikling og innovasjon for mer bærekraftig verdiskapning. Og mye av det kommer jo nettopp herfra, fra Trondheim og de fantastiske miljøene og bedriftene rundt oss. I dag så setter vi helsedata under lupa, for gjennom systematisk innsamling av helserelaterte personopplysninger og biologisk materiale i mange biobanker, så har Norge en av verdens mest omfattende samlinger av helsedata. Er dette det nye gullet vårt? Hvilke muligheter gir det for samfunnet? Hvem i all verden er det som skal eie de her dataene? Og hvordan kan vi klare å skape en næring og nye arbeidsplasser ut av dette? Vi har et veldig spennende panel med oss for å diskutere de her spørsmålene, men aller først så har jeg lyst til å gi ordet til leder for NTNU Helse, Magnus Deigedal, for å gjøre oss på en måte litt varm i trøya på dette temaet. Magnus, kan du si litt hva er egentlig helsedata, og hvorfor snakker vi så mye om det? Det skal jeg prøve på. Helsedata er jo, for folk flest tenker på helsedata. Jeg er ikke sikker dere tenker så mye på det, kanskje, men det er jo de dataene som ligger i journalen din, og som sier noe om helsa di, og som legene bruker, og helsepersonalet bruker om det. I tillegg til pasientjournaler så har vi mange register i Norge. For eksempel kreftregistret og andre kvalitetsregistre som vi har på forskjellige sykdommer, hvor vi også har helseopplysninger om hele befolkningen. I tillegg til det så har vi veldig gode befolkningsbaserte undersøkelser som ikke nødvendigvis handler om å kartlegge sykdom, men som gir et mer generelt bilde av helsetilstanden i en befolkning. Og det, et godt eksempel på det har vi jo i regionen her med HUNT, helseundersøkelsen i Nord-Trøndelag. Og sammen med de dataene der, som er data som man tenker på data, så har vi også biobanker hvor vi har biologisk materiale, hvor vi kan undersøke ting i ettertid. I tillegg så har vi en nyere form for data som har kommet etter hvert, og det er alle de dataene som vi samler om oss selv, og som er data som vi får på klokkene våre og i telefonene våre, som også er interessante data, som sammen med andre data kan være verdifull for oss. For å få ut verdien av dette, så er det viktig at dataene er tilgjengelige for forskere, for helsetjenesten, for innbyggerne. Og det håper jeg vi skal komme inn på litt i dag, hvordan vi tenker om det. Og så spurte jeg Karanne om hvorfor snakker vi så mye om helsedata? Hvorfor er det viktig? Og hovedgrunnen til at det er viktig er jo at vi ønsker å gi en bedre pasientbehandling og gi en bedre helsetjeneste til hver enkelt innbygger. Det er hovedformålet med å bruke kunnskapen vi har i den samlede datamengden. Og så i tillegg så er det jo selvfølgelig altså hvis vi klarer å utnytte dataen bedre, så klarer vi også å utnytte ressursene vi har bedre. Sånn at vi på sikt kan kanalisere ressurser dit de faktisk har størst effekt. Og vi slipper å kaste bort
verdifulle helsetjenester på innbyggere som strengt tatt ikke har bruk for dem. Grunnen til at vi i dag og snakker om det for at helsedata har vi snakket om i årevis. Jeg husker ikke på hvor lenge vi har snakket om det heller. Det ikke sikkert noen i salen her har vært med hele tiden heller, mens vi har snakket om det temaet. Utfordringen er at det skjer jo ikke så mye, eller det skjer veldig mye, men vi fortsatt ikke i mål med å kunne utnytte potensialet som ligger der. Så vi i NTNU, sammen med Helse Midt-Norge, St. Olav, Trondheim kommune og andre aktører i Midt-Norge, ønsker å se om vi kan få til noe her i regionen, sånn at både forskere, helsetjeneste og befolkning kan få enda bedre helsetjenester. At vi kan lage det sammen. Og derfor vi her i dag, og jeg håper at vi får innspill fra deltakerne i debatten, og også dere som sitter hjem og ser og hører på, som vi kan ta med oss i arbeidet for hva behovet er, hva trenger bedriftene, hva trenger forskerne, hva trenger helsetjenesten for å lykkes med å ta ut verdien av data. Så jeg håper dette blir en kjempespennende debatt, og så håper jeg at vi kan etter hvert bli så konkret at vi faktisk kommer videre og får gjort noe med alle de dataene som ligger der, og det gullet vi liker og tror at vi har. Takk. Tusen takk, Magnus. Jeg har også invitert med meg Odd Martin Solheim, som leder divisjonen Samhandlingsplattformen i Norsk Helsenett. Det er et statlig foretrakk som eier Helse- og omsorgsdepartementet, og Norsk Helsenett utvikler, forvalter og drifter nasjonale e-helseløsninger og infrastruktur. Kan ikke du si litt om hva helsedata betyr for dere i Norsk Helsenett? Ja, altså helsedata er jo en del av kjernen i strategien til Norsk Helsenett. Det er grunnlaget for at vi skal bringe verdi til helsesektoren. Og divisjonen min, da, som er samhandlingsplattformen, vi fokuserer på det å tilgjengeliggjøre data, helsedata til leverandører som lager løsninger til helsesektoren. I tillegg så har vi en fokus på å bygge et og understøtte et økosystem, sånn at faktisk den verdien kommer til helsesektoren. Så helsedata er veldig viktig for oss, og det som diskuteres her nå, det å ha et levende økosystem rundt det, det å ha leverandører på det, ha den helse, det som kan gi dem verdien til helsesektoren, er viktig for oss for at vi skal lykkes med oppgavene våre. Tusen takk, Odd Martin. Dere er jo veldig mange som følger oss på Zoom. Det er vi selvfølgelig veldig glad for. Dere er over 100 stykker. Og jeg har veldig lyst til å slippe til dere her etter hvert til det panelet vi nå skal få opp. Og det betyr følgende. Ønsker du å stille spørsmål eller å komme med en kommentar, så skriver du navnet ditt i chatten. Hvem du ønsker å stille spørsmålet til. Og så er det kanskje greit å si at chattemeldingene, de kan kun sendes til dem som administrerer det her møtet, og vil da ikke vises for alle sammen som ser på. Vi har jo med oss et spennende panel i dag, som jeg ønsker hjertelig velkommen opp på podiet her sammen med meg. Først så har vi med oss Ingvild Kjerkol, som er stortingsrepresentant for Arbeiderpartiet og sitter i helse- og omsorgskomiteen på Stortinget. Så har vi ved siden av Ingvild her Gunnar Morken, som er direktør for forskning, innovasjon og utdanning på St. Olavs hospital her i Trondheim. Og ved siden av meg her på så har vi Heidi Åbel, som er adresserende direktør i Checkware. Og sist men ikke minst her ved siden av Heidi så står den Oddgeir Holmen, som er forsker og datasenterleder på Hunt Cloud og NTNU. Velkommen til dere alle sammen. Godt å se dere. Jeg lurer på om vi starter liksom litt på toppen, Ingvild. Helsedata, er det det nye gullet? Ja, det er noe beskrevet som det. Det er også beskrevet som den nye oljen. Det er kanskje en bedre parallell. Men jeg tror at vi i Norge, vi sitter på ganske unike data, som en Magnus redegjorde for. Og så har vi høy tillit i befolkningen, vi har personnummer på hvert enkelt individ, og vi har en
enhetlig offentlig helsetjeneste som favner hele populasjonen. Det er et godt utgangspunkt for å kunne skape noe nytt og være en spennende partner for en internasjonal farmasøytisk industri, utvikle nye teknologier hvis det blir gjort riktig. Og jeg er veldig enig med Magnus om at det går fryktelig tregt. Du introduserte meg jo som stortingspolitiker, men jeg har holdt på med helsedata lenge før det. Da jeg var fylkesrådsleder i Nord-Trøndelag, den gangen så ønsket vi jo virkelig å få fart på anvendelsen av de dataene som er samlet inn i HUNT-undersøkelsen over 4 tiår. Så vi gikk jo rett og slett i gang med å lage et kommersialiseringsselskap den gang. Det er egen historie som sikkert har kunnet få kjent et eget frokostmøte. Men jeg tror at vi har en forpliktelse med å bruke disse her dataene til å utvikle nye muligheter for pasienter, ikke bare i Norge, men i hele verden. Og det kan vi få til. Ja, Gunnar. Hvordan kan dere helsedataene bidra til å gjøre St. Olavs bedre? Og hvordan gjør man det i dag? Og så har det allerede blitt bedre, eller er potensialet fremdeles der? Vi bruker helsedata til å utvikle oss allerede i dag, og har gjort det i mange år. Det som er nytt er jo at med ny teknologi, og ikke minst at vi i regionen får et enhetlig journalsystem på tvers av primærhelsetjenesten og sykehusene, gjør at der er betydelig nye muligheter. Så vi har her i regionen har vi et ekstra ansvar nettopp fordi at vi får dette nye journalsystemet, i tillegg til de nasjonale behovene som Kjerkol nettopp tok opp da. Hvis jeg skal bruke litt tid på to områder, så er det jo sånn at medisin og behandling, det å finne årsaker til sykdom, det utvikles ved at man sammenstiller informasjon fra mange deltakere. Og så har det alltid vært behov for å ta den informasjonen ut fra journalsystemen og et sted på utsiden, fordi at det er der man har programvare, og det er der man har teknologer og vitenskapsfolk. Og det behovet vil der fortsatt være, og med ny teknologi og sammenstilling med informasjon fra data som ikke er fra helsetjenesten, så vil det bli betydelig nye muligheter. Så det vil allment sett bringe behandling og diagnostikk av pasientene fremover. Så når vi går til den enkelte pasienten, som har behov for en enda bedre og hurtigere og mer presis diagnostikk og riktigere behandling, da beveger vi oss retning av det som kalles for persontilpasset medisin, så vil ny teknologi, dette som kalles for kunstig intelligens, maskinlæring og det, i fremtiden med største sannsynlighet kunne bli brukt til opplysninger fra den enkelte pasient sitt sykdomsforløp, sånn at man kan ta opplysninger ut fra journal, analysere det på utsiden og føre informasjon tilbake igjen til journal og få et ekstra tilskudd til diagnostikk og behandling som sykepleier og leger ikke klarer å se ved ordinær behandling. Så det er egentlig fremdeles et ganske stort potensial her? Det er det. Ja. Heidi Aabel, du er jo administrerende direktør i Checkware. Checkware er et norsk programvareselskap som har tatt en ledende posisjon innen digital pasientmedvirkning. Og Checkware er jo en av de selskapene som har sett forretningsmuligheter her, og er nå en del av det vi kan kalle kanskje den nye helsenæringen da. Du har ledet veksten i selskapet. Kan du si litt om hvorfor selskapet ble startet, og hvordan den reisen har vært? Ja, det gjør jeg gjerne. Det er jo det jeg lever for. Checkware ble jo startet av tre menn fra Trondheim, Tore Stals, Jakob Valen og Torbjørn Jensen i 2007. Og de jobbet innenfor behandling og forskning av psykisk helse, og var selvsagt også opptatt av å følge med på utfallet og effektene av den behandlingen som ble gitt. I dette arbeidet så hadde de jo bruk for data fra pasientene, og pasientene rapporterte jo det her ved hjelp av penn og papir, og etterpå så tok jo forskere og behandlere og bearbeidet de dataene manuelt. Og da kom jo ideen om at det her måtte jo være genialt å gjøre elektronisk. Så i 2008 så startet vi kommersialiseringen og byggingen av Checkware til et programvareselskap som er innenfor det vi kaller digital pasientmedvirkning i dag.
Det går jo rett og slett ut på at pasienten besvarer skjema med strukturert helseinformasjon hjemmefra, og Checkway-løsningen tar da og bearbeider dataen og produserer beslutningsstøtte til helsepersonell, forskningsdata til forskerne og informasjon til kvalitetsledere om utfallet av behandlingen, altså om tjenestetilbudet virker i henhold til det det er ment å gjøre, og om det eventuelt kan forbedres. Og grunnen til at Checkway kan si noe om pasientens situasjon, det er jo at vi har fått distribusjonsrettigheter til tester og skjema som er utviklet av forskere rundt omkring i verden, og hvor pasientens svar da skjes opp imot validerte normative datasett i mye mindre skala enn det vi skal diskutere her i dag. Vi begynte innenfor psykisk helse, hvor behandlerne har behov for å være mer forberedt til timakom og for å følge utviklingen på behandlingen. Det fortsetter innenfor rehabilitering, for eksempel på hjerte, hjerne og kreft, hvor det var behov for å se hvordan utbytte pasienten hadde av rehabiliteringen. Så ble det å følge med på forskjellige typer operasjoner, for eksempel en hofteoperasjon, hvordan er smertenivået før og etter, hvordan er livskvaliteten, hvordan er funksjonsnivået. Og sånn kan man jo da stadig forbedre metodene og valg av metode for hver enkelt pasient. Det som har beveget seg veldig de siste årene, det er jo at pasienter med kroniske sykdommer nå kan egenrapportere om helsetilstand sin til hver tid. Og at det er det som er med på å avgjøre om du trenger å dra til det neste time på sykehuset, eller om hjemmesykepleien trenger å dra ut til en innbygger. Og det er jo det her som kalles for digital hjemmeoppfølging, eller pasientstyrte poliklinikker på sykehusene. I kommunene kaller man det for avstandsoppfølging eller hjemmemonitorering. Og det her har jo også ført til mye større frekvens på rapportering, og nye rapporteringsverktøy som for eksempel sensorer og helseapper. I dag har vi 310 000 pasienter som har benyttet av Checkway. De har gjennomført 4,3 millioner kartlegginger. Vi er 40 ansatte. Vi har avtale nå med alle helseregionene i Norge. Helse Midt-Norge kom på plass her i høst. Det er vi jo særdeles glad for. Vi har et økende antall kommuner. Vi har avtale med en sykehus i England. Vi har fått første avtalen i Sverige. Så vi tenker at vi har et stort ansvar, og vi har store muligheter fremover. Og så har jeg litt lyst til å støtte opp under det som ble sagt tidligere da, at grunnen for at dette her er et tema, det er jo fordi at vi skal løse et samfunnsproblem. Altså bare i Norge så mangler vi 30 000 helsearbeidere i 2030, hvis at vi ikke gjør noe med hvordan vi både organiserer og gjennomfører helsetjenestene i dag. Så det betyr jo at hvis vi skal klare å hjelpe flere med tilsvarende ressursbruk som vi har i dag, så må vi utnytte de store datamengdene mye bedre, sånn at hver enkelt kan få hjelp og bedre hjelp. Tusen takk, Heidi. Oddgeir Holmen, du er jo datasenterleder ved Hunt Cloud, og bare litt sånn først, Hunt og Hunt Cloud og sånn. Kan du fortelle litt hva det er, altså hva er forskjellen her? Absolutt. Så Hunt står for helseundersøkelser i Trøndelag. Så da har vi startet siden de siste 4-10 årene og invitert folk på en helsedugnad. Så vi spør dem om helseinformasjon, og så vi samler inn det. Og nå setter vi på helseinformasjon om ca. 240 000 trøndere. Hvor de da også har avgitt biologisk materiale som er etablert i en biobank. Og så har vi dataen i en databank, og så forvalter vi det fra et forskningssenter til Levanger, og utgir det til dataeksport til forskere i Trøndelag og hele verden. Og vi er på et vis den siste tilskuddet inn. Vi har drivet med egen skytjenester fra Levanger de siste 7 årene. Og da tar vi forskere på databesøk, så de kan komme fra både Trøndelag ut i verden og besøke trønderske data og kjøre analyser på dem i Trøndelag. Og akkurat jobben min i den, det går på å bruke den teknologien som vi da har i Trøndelag til å jobbe med strategisk verdiskaping. Og neste strategiske steg på den store dataen som vi har nå, som stort sett er gendata og bildedata i Trøndelag, det blir så kostnadstunge steg at da er vi helt avhengig av å ha med både industri og næringsliv for å kunne ta, for vi kom helt til topps da. Du har jo hørt her nå, Oddgeir og Heidi, snakket litt om det å starte opp et selskap.
hvordan er potensialet da? Du sitter jo på de her dataene da, hvis vi kan si det sånn. Det er jo dine data, sånn sett, det er jo folket sine, men det er jo du som sitter her og passer på dem og forvalter dem. Og så hva er potensialet i å starte opp industri med utgangspunkt i de her dataene, og er det mange som står og banker på døra di for å få tilgang til de her dataene som ligger godt passet på? Mm. Så forskningsdata har helt spekter av industri, som er beviset fra det alle oppstartsbedriftene, helt til det topp store internasjonale farmasiselskapene som Ingvild nevnte i sted. Mm. Og på det spekteret så ser vi at det er ganske stor interesse. Den eneste utfordringen som vi har med helsedata, det er at helsedata donert fra befolkning tilhører befolkningen, og dermed så følger noen type reguleringer og vilkår på bruken av den dataen, som er kjempespennende å diskutere og snakke om, og hvordan den type tilgangen skal skje. Det her har jeg jo tenkt vi skal komme litt tilbake til. Vil bare oppfordre folk som følger oss til å skrive dere opp i chatten hvis dere ønsker å kommentere noe av det som blir sagt. Gunnar, sykehussektoren. Nå har vi jo liksom gått litt rundt bordet her, og Heidi har forklart det å starte et selskap og komme med selskapet sitt inn i helsesektoren. Hvordan kan på en måte, altså for det første slippe helsesektoren, sykehusene, de her selskapene inn? Ønsker man selskap basert på helsedata velkommen inn i sykehusene, og hvordan kan helsesektoren, sykehusene, bli en medhjelper da, i å være med å få herre bedriftene til å få føtteren opp og gå og skape seg et marked? Ja til det første spørsmålet, at selskapet slippes inn i sykehusene, men det er klart at og det skal det være, det er jo reguleringer på dette. Vi sitter jo på journalopplysninger, og de skal jo forvaltes sånn at det fortsetter det som du, Kjerkol, tok opp, dette med at det er høy tillit i befolkningen. Jeg vil nok holde frem programvareutvikling og utvikling av ulike former for teknologiske løsninger som minst, jeg har faktisk større håp knyttet til det i den grad man skal spå om fremtiden enn til farmasøytisk industri, både nasjonalt og ikke minst regionalt, der vi har et veldig formidabelt teknologisk miljø på Gløshaugen her da. Så ja, de slippes inn, og der er her på øya opp mot Gløshaugen et betydelig samarbeid innen enkeltsektorer da. Og det har vi en ganske god regulering av i dag. Ingvild? Jeg deler det perspektivet med Morken, at det er klart global big pharma, de følger jo sin egen logikk. Jeg tror nok det kan ligge noen spennende samarbeidsmuligheter der også, men det som handler om bedre virksomhetsstyring, nye teknologier, diagnostikk, det som er litt mer interessen til en solidarisk helsetjeneste, det som på verdensspråket heter unmet medical needs i litt stor skala, det tror jeg har størst potensialet til å kunne komme ut i konkrete bedriftsmuligheter i Norge, sånn som Checkware er et fantastisk eksempel på. Og det her trenger vi jo reguleringer, som en Oddgeir sier. For de populasjonsstudiene vi har, som en Oddgeir sett og forvalter på vegne av oss alle, for helseregistrene, så er jo herre med samtykke og bruk av dataen helt kurant. Nå er det liksom det neste steget. Hva med all den dataen fra pasienter som flyter inn i helsetjenesten på daglig basis? Og der tror jeg vi som regulerende myndighet, jeg sitter jo i den lovgivende forsamling, vi må lage gode kjøreregler for bruk av data. Og her må det være, nå har jeg nettopp vært saksordfører for helseregisterloven. Endelig gjør vi noen endringer der. Vi har maset om det veldig, veldig lenge. Der prøver man å lykkes med en bedre tilgjengeliggjøring av registerdataen, en såkalt one-stop-shop med en tilgangsmyndighet. Og så er det denne økosystemtenkingen som er viktig. Et økosystem må jo være i balanse. Og jeg tror at hvis vi skal kunne nyttegjøre oss mer av data, med tanke på bedre behandling, bedre styring av ressursene, og også nye bedriftsmuligheter, så må det være å bygge opp under den tilliten som gjør økosystemet fleksibelt. Da må det være lett å forholde seg til de dataene som kommer inn. Altså samtykke, det har nesten utspilt sin rolle. Pasienter som er inn på sykehus, de har ingen interesse å ta stilling til hva dataene mine skal brukes til. De vil ha behandling.
Så den kontrakten mellom pasient og samfunnet, den må være mye enklere. Får du hjelp i en kunnskapsbasert helsetjeneste, ja, så er en del av dealen det at dataen din brukes til å hjelpe andre pasienter. Så her har vi mye å gjøre, og jeg liker det å snakke om kjøreregler for bruk av helsedata. Det var også det vi gjorde den gangen Norge fant olje. Da hadde vi bare funnet en ressurs. Vi hadde ikke noe kunnskap om hvordan den skulle utnyttes. Vi hadde heller ikke noe kapital til å realisere det. Men da laget norske politikere en avtale mellom en internasjonal industri og oss som hadde ressursen her. Kom hit, invester her, men det skal skje på våre premisser, og kunnskapen skal bygges her. Og litt den samme tenkningen med den fellesskapsressursen vi har gjennom gode helsedata, og så må vi investere i løsninger som gjør at dataen fortsatt blir god, da. At det blir enkelt for den klinikeren som står i klinikken og kun før data inn, sant? Det er det som er litt utfordringen her, at kvaliteten på de ulike registrene som bygges opp og de journalsystemene vi har vært for dårlig, og derfor får vi nå et flunke nytt amerikansk system i Midt-Norge, og så skal vi lære oss å høste av det da. Så her er det veldig spennende da, men det krever en del politisk arbeid fortsatt for å nå de målene som er der. Mm. Heidi. Ja, det er jo helt riktig alt som blir sagt her, men det må jo gå litt fortere. Mm. Fordi at mens vi sitter her og diskuterer alt dette her, og den ene sykehuset og avdelingen og kommunen etter hverandre kjører små piloter, så kommer jo de utenlandske bedriftene til Norge også. Dette her er ikke et Norgesmesterskap. Dette her er en internasjonal konkurranse som vi blir utsatt for hele tiden. Og en ting er jo at internasjonale skal komme til Norge, men vi skal jo ut av Norge også. Og hvis vi skal komme oss ut av Norge og skape arbeidsplasser i Norge, så er vi nødt til å få mye mer storskala bruk i Norge av norske løsninger, sånn at vi får prøvd oss ut, får skalert egen organisasjon for det, får soliditet i økonomien i virksomhetene som gjør oss i stand til å gå ut. Så det er småtenkninger rundt at det er bare amerikanere som kan gjøre det, og vi norske selskapene kan henge oss på dem. Det er ikke nødvendigvis sant. Ingvild, jeg har lyst til å... Jeg var ikke talsperson for det, altså. Da ble jeg misforstått. Jeg synes det her har gått for sakte. Det er klart at det første jeg gjorde når jeg var helsepolitiker, det var jo å levere et forslag om at nå må vi få en større nasjonal samordning av de dataene som tross alt er kurant å kunne samarbeide med industrien om. Og så trodde jeg vi tar hele diskusjonen om at en amerikansk leverandør kom til Midt-Norge. Det er litt sånn snøen som falt i går. Men det er klart at for å bygge en industri i Norge, så må det finnes sandkassa å legge seg i. Det må finnes et hjemmemarked å prøve ut løsningene i. Og der har jeg den samme utålmodigheten som Heidi og Checkwell har. Men jeg kritiserer ikke at Epic kom til Midt-Norge, for det byr på absolutt like mye muligheter som noe annet. Men vi må ikke ha en tenkning av at det er kun utenlandske selskap som kan bli stor. Mm. For det kan også norske selskaper bli. Det er helt overbevist om. Da sender jeg litt utfordringer til deg og Gunnar, som vi var litt inn på innledningsvis. Da, hvordan kan helsesektoren bidra her til å gi det vekstpotensialet da, for norske bedrifter i å klare å etablere seg og få lov til å skalere seg og bli stor? Selvfølgelig med høye kvalitetskrav og intensjon om å bli verdensledende. Det må vi jo si. Altså, men de må jo på en måte ha et marked å utøve seg i. Og det markedet er jo, vil jeg tenke, da, naturligvis ganske stort innenfor helsesektoren. Det er det absolutt. Hvis vi lærer litt av det som vi har bak oss for å se fremover, så har vi jo hatt i skjæringspunktet mellom her i Trondheim, for å ta det som jeg kjenner godt, i skjæringspunktet mellom St. Olavs Hospital og de teknologiske miljøene på NTNU og ulike startups, så har vi hatt en god del vellykkete eksempler også før teknologien nå gjør helsedata lettere tilgjengelig da. Det er lett å snakke om det man ikke kan så mye om, men det ser ut som at, som jeg får inntrykk av, at de teknologiske spørsmålene med å ta ut data fra journalsystem og å sammenstille med andre kilder, det lar seg løse. Og det virker på meg når jeg snakker med ingeniører at det er ikke det store og krevende
arbeider sånn at på akademisk side, for ikke bare å snakke forretning, så jeg veldig optimistisk at folk fra matematiske og teknologiske fag nå skal få, i årene som kommer, skal få bedre tilgang til helsedata. Og så tror jeg at, nå kjenner jo Kjerkol politikken mye bedre enn meg, at det er en tverrpolitisk interesse for at dette skal bli en vekstnæring, og at det er politisk vilje til å, til å få reguleringer som, og da vender jeg tilbake til det vi jeg sa tidligere, som både bevarer tilliten i befolkningen, og som har to sider, tillit til at data ikke kommer på avvei, og tillit til at data blir brukt til noe fornuftig til det felles beste. Da. Når vi snakker om reguleringer, da, Ingvild, altså, og alle sammen her sier jo egentlig at det har gått litt tregt. Hva er det som står i veien da? Hva er det som gjør at det går tregt? Nå begynner det å løsne litt, som Gunnar sier, ikke sant, at klinikerne begynner å få tilgang, og det er ikke på en måte der problemet ligger, men hvor er problemet? Nå har vi jo helseregisterloven til behandling akkurat nå. Den ble avgitt fra komiteen og går i salen om tirsdagen. Det man gjør der, det er jo å gjøre det mulig å koble registerdata, altså disse veldig kurante dataene, hvor alt det egentlig, hvor tilgjengeligheten har vært utfordrende. Nå samler man det i en tilgangsfunksjon gjennom en organisatorisk og teknisk løsning som heter helsedataservice. Og så gjør man det også mulig i den løsningen å koble med andre data som er interessant for forskere og industri fra SSB, sosioøkonomiske data, geografiske data og så videre. Så akkurat det tror jeg er greit. Men det som fortsatt er umodent, det er jo tilgangen til disse dataene som flyter gjennom journalsystemene. Det som industrien etterspør som real life data, som vil være behjelpelig i kliniske studier og alt det som foregår mer, ja, de registerdataene, de har jo ligget en stund da, for å bruke et veldig folkelig begrep her. Alle skjønner at jeg ikke er fagperson nå. men der er det ikke helt åpenbare reguleringer på plass da. Og her må veien bli til, mens aktørene snakker sammen. Akkurat hva som trengs, det tror jeg at man finner ut når man får et litt mer push fra de aktørene som vil ha tak i de her dataene. Og der sitter jo ikke jeg med de beste svarene. Jeg vet bare at her må vi som myndigheter, som har reist fanen for å bygge en norsk helseindustri, må være villige til å gjøre endringer i et raskere tempo enn det vi har vært hittil. Så det handler om å få til et godt partnerskap, tenker jeg. Oddgeir? Så en måte å tilnærme seg den problemstillingen på kan være å spørre hvorfor har vi så gode helsedata i Norge? Og et av svarene på det er fordi at vi har så gode helsetjenester som vi kunne levere, og også gode kommunale tjenester ute i kommunene. Og det har kommet gjennom en sånn systematisk oppbygging de siste 75 årene, litt sånn som tømmerproduksjon i Trøndelag. Og med den type forvaltning så setter vi, og bakgrunnen for det er at vi har fått en høy tillit i samfunnet på norske offentlige tjenester, og i den settingen så får vi et samlet datasett fra hele befolkningen som gjør at vi kan ut og jobbe. Og derfor så setter vi med en enorm sånn, kan du si, tillitsforvaltning, og den gjør at det tar litt tid å løse en del ganske komplekse situasjoner, spesielt når det begynner å komme stor industri og store aktører inn i bildet. Og når du får høy trygghet, så får du høy fart, og det er litt av den bakgrunnen til at det kanskje har stoppet litt. Og et sånt eksempel som vi hadde på Hunt når vi skulle begynne med store gendata, det var jo for det første å flytte oss som jobbet med det fra Levanger inn til Trondheim og sette oss på et kontor sammen med en bioetiker, sånn at de hadde kontroll kontinuerlig, at vi fikk løftet alle problemstillingene og tatt i forkant. Så det er komplekse problemstillinger å ta tak i. Vi har jo vært litt inn på det før og i forhold til eierskapet av de her dataene. Og jeg har jo litt lyst til å utfordre dere da, på hvem er det som bør eie dem. I dag er det jo i stor grad offentlig sektor. Samtidig så er altså, en forretningsidé er jo basert på at det er bare du som har noe, og impliserer jo ikke det kanskje at helsedata bør eies privat også. Gjør det noe at Google kommer og drar helsedataene våre gjennom fiberkanal ut av Trondheimsfjorden og forvalter dem, Ingvild? Eller hvordan skal eierskapet til de her dataene egentlig være?
Vi snakker vel mest om hvem som skal forvalte dem, for pasientene eier jo dataen sin selv, også hvis de har sagt at de kan brukes til hva som helst. Så det er jo hvem som skal forvalte dem. Og her tror jeg det er veldig viktig at vi ikke forhaster oss. Det er tilgangen til dataen og analyse av dataen som er det potente også for industrien. Det må forvaltes av norsk offentlig forvaltning, han har sagt, av norske lovgivere i Norge. Og akkurat fysisk i Norge, det blir jo også etter hvert en diskusjon ettersom vi løfter oss opp i skya og clouden, hvor er nå egentlig den fysisk plassert hen. Men forvaltningen, den må være under norsk regulering av norske lovgivere. Det tror jeg blir kjempeviktig. Vi ser også andre små nasjoner som har sett denne muligheten å knytte seg til en stor internasjonal industri med tanke på å bruke deres data, som har trådt feil, som vi ikke skal kopiere. Så her tror jeg det er, for å opprettholde den tilliten som en Oddgeir snakker om, er det ganske viktig. Og så må vi ikke gjøre det gode til det beste. Jeg bommer alltid på det ordtaket, men vi må ikke lage det til en barriere. Det er litt utdatert tankegods. Dette er fullt mulig å gjøre med å opprettholde tilliten og beholde kontrollen innenfor norsk lovgivning. Oddgeir? Jeg kan ta et praktisk eksempel på det, og det var når vi hadde Helse Midt-Norge som kom inn når vi skulle kjøre det største gendatasettene i Hunt. Da kom det med noen krav på at det skulle kjøres i Trøndelag. Mm. Det vil si at NTNU hadde ansvaret for den genotypinga, kompetansen, vi skulle bringe forskerne inn til Trøndelag. Med det reguleringskravet så klarte vi da å få til et av verdens sjette største datasett rundt den type helsedata når det kom i 2016, og vi har fått en svær aktivitet med mange hundre forskere som da kommer inn til Trøndelag for å kjøre den dataen, nettopp på grunn av den type reguleringskontroll. Mm. Heidi? Jeg tenker at det som er viktig når man skal drive næringsutvikling rundt dataen, det er at du har tilgang til dem på et vis som gjør at du kan hjelpe helsesektoren til å yte bedre helsetjenester. Mm. Det må være hele formålet med det. Mm. Mm. Det kan jo tyde på at her at helsedataen er på en måte råvaren, da, på samme måten som oljen er råvaren, og så er det i kombinasjon med teknologi eller andre type ting at forretningsideene egentlig oppstår. Er ikke det, Heidi? At det er ikke helsedataen i seg selv, så altså, de er jo essensielle, det skjønner jeg, men det må jo som regel være noe annet med i bildet. Ja, det er nok riktig. Jeg har ikke tenkt over det der i stort, men jeg kan jo svare for sjekkverd. I hvert fall så handler det jo om det, at vi bygger løsninger eller helsetjenester på toppen av det da, som kan bidra til å gi flere den beste hjelpen. Mm. Ingvild? Ja, jeg tenker at så lenge vi ikke klipper den koblingen, så vil jo også Norge som fellesskap ha den største interessen av at de løsningene som Checkware utvikler kommer til et marked og kommer til en anvendelse. Mm. Den dyreste behandlingen er jo den som ikke virker, sant? Mm. Og hvis alle får en time til poliklinikken, om de har bruk for den eller ikke, så bruker vi ressursene feil. Mm. Hvis du kan få løsninger som styrer ressursene bedre, så gir det gevinst for alle. Sånn at her har vi en åpenbar egeninteresse i å samspille med både norske leverandører og internasjonale når det er naturlig for å løse våre felles utfordringer, da, for å være litt sånn overordnet. Det er jo mange som følger oss med her, og nå har jeg litt lyst til å slippe til dere som sitter på Zoom. Det er et par som har tegnet seg. Jeg skal straks gi ordet til Gunnar Bovim, men jeg skal bare be panelet her om å ta på seg ørepluggene, sånn at dere hører det som blir sagt. Og ønsker dere som sagt å stille spørsmål, eller ha kommet en kommentar, eller tema som dere ønsker at panelet skal reflektere rundt eller svare på, så skriver du navnet ditt i chatten. Et alternativ kan være at du også skriver spørsmålet i chatten hvis du ikke har lyst til å si det selv, og så kan jeg stille det for dere. Da, Gunnar Bovim, gir vi ordet til deg, og da er det fint at du husker på å ha på lyden. Du er så nøye du, Karianne. Tusen takk for kjempeflott seminar og veldig bra diskusjon. Så Teknoport, her gjør dere en god jobb. Jeg tenker at det vi snakker om, det er samling av data, og det er bruk av data.
Så jeg har noen oppfordringer i dette. Det ene er at de som arbeider med EPIC eller med det store andre nasjonale journalsystemet, det er veldig viktig at de lages søkbare. Det er en stor kulturforandring i blant leger og helsepersonell at man skal slutte eller ha mindre prosa og mer søkbare data, men det vil være en kvalitetshevning og er nødvendig. Det kommer til å bli en batalje, men vi må ta den. Samtidig så vil det alltid være endepunktet. Altså når vi først kommer på sykehus, så har det skjedd noe før som gjør at vi kommer dit, eller når vi kommer til helsetjenesten. Derfor så tenker jeg det Magnus tok opp helt innledningsvis, om at vi samler mange data som friske innbyggere gjennom ulike kanaler. Det som blir utviklingsutfordringen nå, blant annet, det å sørge for at vi får de dataene inn på en brukbar måte, sånn at vi kan se alle de tingene som skjer 20 år før vi blir syk, som gjør at vi blir syk. Det vil være, og det er noe som Norge kan gjøre mer av enn noe annet sted. Vi har en oversiktlig befolkning, vi har et identifiserbart personnummer, vi flytter lite, vi bruker de samme helsetjenestene, og når vi får en oversiktlig journal, så kan vi altså ved å oversette fra de dataene vi har fra gammelt av da vi var friske, kan vi si noe om risikofaktorer for at vi blir syke. Og da kan Heidi og andre i helseindustrien rykke inn og gjøre, forklare hva er det i det forløpet vi kan gjøre som gjør at sykdommen forebygges, eller blir mindre alvorlig, eller kan behandles individbasert. Så er vi i utfordring til teknologene i NTNU-systemet. Hjelp oss til å oversette teknologien inn i brukbare data, altså databehandlingssystemet. Jeg vil gi utfordring til alle som utvikler fremtidens journaler. Gjør dem søkbare, og vi gir utfordring til helseindustrien. Gjør dere veldig kompetente på å følge disse dataseriene. Lykke til! Kjempebra! Tusen takk til Gunnar. Jeg lurer på, han kom jo med masse utfordringer her, Gunnar. Blant annet en utfordring til NTNU og teknologene. Og dessverre, Oddgeir, så er du nærmest å representere NTNU her. Men det kom mange utfordringer her. Hva tenker du om det Gunnar kan si? Jo, vi er ikke ukjent med å få utfordringer fra Gunnar. Det synes vi er veldig artig. Du kan si at akkurat det som var marsjordren for Hunt tilbake i 2017, og igjen var Gunnar som kjøpt Hunt, eller fikk Hunt inn til NTNU i sin tid, og var med og bygde opp biobanken, som bevisst var den som ga den store forskningsimpakten fra oss, sammen med databanken. Du kan si at når vi fikk marsjordren i 2017, påbygge den skytjenesten og datasenteret og gjøre det nasjonalt og at alle skulle få tilgang, så var jeg nettopp den koblingen av frisk befolkningsdata med sykdom. Og det at vi får helt unikt datasett med helseplattformen sammen med at vi har et befolkningssett, og den kombinasjonen tror jeg er kjempespennende. Og nå er jobben å få gjort det tilgjengelig for eksempel næringsliv. Gunnar? Jeg oppfatter de teknologiske miljøene, så er nok de veldig på og innstilt på å komme i gang. Det er mer disse tingene vi snakker om i dag med tilgjengeliggjøring som er grensen, mer enn at det ikke er teknologer som vil inn i dette. Så jeg er faktisk litt mer optimistisk enn Bovim til også at fritekst kan brukes i fremtiden. Der utvikles metoder innenfor kunstig intelligens som kan også analysere fritekst. Takk. Heidi? Jeg synes jo den utfordringen var veldig god når det kommer til en industrien som blir sagt at skulle gjøre oss kompetente til å følge datasettene. Og det er jo akkurat midt i der hvorfor det er så interessant med de representantene som er her i dag. Og det er jo fordi at bedriften trenger jo kunnskap og dybdeforståelse av behovene i helsetjenestene. Helsetjenestene trenger løsninger, og veldig mye av svarene ligger jo i de store datamengdene. Så liksom med helseplattformen og EPIC, og med Helse Midt-Norge, og med NTNU, og med SINTEF rundt her, og næringslivet, og de andre nasjonale tingene også. Så hvis vi hadde samarbeid om dette her, så hadde vi jo klart å utnytte de dataene som man har på HUNT, da, og Helse Midt-Norge og resten av Norge, og fått et næringsliv rundt det. Det har vært stor stas. Du sier jo hvis vi hadde samarbeidet.
Betyr det at vi, potensialet for samarbeid er større enn det vi klarer å cashe ut i dag? Ja, det er helt overbevist om, men jeg sier ikke at vi ikke samarbeider. Men det er mye utnyttet potensial der, det tror jeg nok. Mm. Som sikkert handler om tid og ressurser og andre og penger. Ja. Vi har fått et spørsmål som jeg skal stille på vegne av en Jon Tore Vik. Kan panelet reflektere over bruk av helsedata til bruk i samfunnsplanlegging? Dataen gir også kunnskap om hva som fører til god helse, gode liv. Kan den skje for seg at også man utvikler strategier med dette perspektivet samtidig? Ingvild? Ja, jeg har et veldig godt eksempel her, som kanskje kan oppleves litt banalt, men som er veldig konkret. Da. Det er klart, gjennom hunddataen så får vi jo ikke bare helseopplysninger. Hun har jo spurt nordtrønderne fra start da, om alt mulig rart. Blant annet så har vi data i hund, fra hund om kulturdeltakelse ned på den enkelte lokale valgkrets i gamle Nord-Trøndelag. Og når jeg var i fylkeskommunen i Nord-Trøndelag, så brukte vi de dataene fordi de fortalte oss at opplevelser knyttet til særlige kulturuttrykk som klassisk musikk og ja, det som ofte blir sett på som litt snobbekultur, det har vi store områder som ikke hadde tilgang på det. Og derfor så laget vi kulturfestivalen Vrimmel, symfoniorkester, ut til Indre Namdal. Så for en sosialdemokrat er det jo en våt drøm å bruke dataen på det her måten. Og utjevne og gi lik tilgang til samfunnets goder. Og så til det som en Gunnar sa da, for han hadde ikke noe spørsmål til oss politikere, men det var så fristende å svare på det. Så er det jo her med å kunne drive tidlig intervensjon, forebygging av sykdom, som ofte blir en politisk diskusjon, men som vi ikke har gode og presise virkemidler for å få til. Her er det jo et enormt potensiale. Og der er det også spennende å se en sånn aktør som Checkware, hvilken rolle de kan spille for kronikere. De er jo sine egne beste behandlere. Og det å drive sekundærforebygging i et sånt forløp basert på mer presise data, det er utrolig spennende for å løse noen store samfunnsutfordringer. Mm. Samfunnsplanlegging, Oddgeir? Ja, jeg synes det var litt artig, for når Jon Tore spør sånn, så har vi jo akkurat nå, så ta det tilbake til sørdelen av Trøndelag, da, så har Trondheim kommune kjørte et ganske artig prosjekt, og det går under den tenkningen med verdinettverk i Trøndelag. Litt sånn som Heidi var inne på, at vi ser for oss selv at vi samarbeider så tett at hvis vi klarer å løfte opp en partner, så får vi opp resten av nettverket. Og Trondheim kommune kjørte i vår, så kjørte vi det som heter Rapid Response tilbakemelding, sånn at vi gikk ut på Trondheim var ute i videregående skole og samlet inn informasjon en vekka. Neste uke så kjørte de tilbakemelding gjennom et prosjekt som heter MIST ut i videregående skolen og korrigert med koronainformasjon, sånn at de fikk korrigert både skolehelsetjenester. Som et sånt prakteksempel, som et samarbeid mellom fylkeskommune, Trondheim kommune og NTNU. Så det er absolutt muligheter hen til løftkort enda god i Trøndelag. Da skal jeg gi ordet tilbake på dere på Zoom igjen, og da er det Steinar Krokstad som har tegnet seg. Da skal vi i panelet få lyd på øret igjen, og så ønsker jeg å gi ordet til deg, Steinar. Ja, tusen takk. Flott diskusjonstema, og for oss som har drevet med hund i mange år, så er det veldig fint å høre på, og en god diskusjon. Vi fikk jo helsenæringsmeldinger, og ja, vi ønsker jo innovasjon og helsenæring og økt aktivitet rundt omkring helsetjenestene. Men det som jeg tror er en utfordring, det er at vi ikke er tydelige nok på hvilken innovasjon og helsenæring vi ønsker mer av, og hvilken innovasjon og helsenæring vi ønsker mindre av. For at vi ønsker selvfølgelig bedre teknologiske løsninger, bedre behandling, effektivisering av helsetjenestene, men vi ønsker ikke innovasjon fra firma som vil inn i et helsemarked og bidra til å ødelegge på en måte grunnstrukturen i norske helsetjenesten, at alle skal ha like gode tilgang til helsetjenester, uansett lommebok og bosted. Så hvis at næringsmeldinger og politikere, og vi hadde blitt tydelige på hva vi ønsker mer av og hva vi ønsker mindre av, så tror jeg kanskje at
at for næringen så hadde det blitt tryggere å satse på innovasjon imot helsetjenester. Ingvild, her kom det en liten utfordring til spesielt politikere. Ja. Og hva ønsker man mer av og mindre av? Bakgrunnen for helsenæringsmeldingen, det var jo et forslag fra Arbeiderpartiet i Stortinget om en helseindustrimelding. For oss så var det veldig viktig å være tydelig på akkurat den nyansen. Vi ønsker leverandører inn til vår felles helsetjeneste, som også kan gi bedriftsmuligheter utover den, og gjerne også eksportmuligheter. Når vi eksporterer ting, så får vi penger inn i statskassa, til forskjell fra når vi bare driver og bytter penger oss imellom. Men så ble jo denne meldingen svart opp av en høyre regjering. Steinar går jo rett inn i politikken her da. Og de la selvsagt også på behandlingsbiten i helsetjenesten. Ønske om flere private behandlere. Nå er det jo ingen politiske partier i Norge som ønsker å bryte den solidariske helsemodellen vi har, med hvor alle innbyggerne har rett til samme gode helsetjeneste, og så bruker man private behandlere inn i det. Men det er jo hvordan man samhandler med de her private behandlerne som er viktig, med tanke på om vi klarer å beholde enhetlig styring av ressursene, eller om vi splitter opp og da undergrev det som er den store fortrinnet våres her, at vi har alle inn i samme tjeneste. Så det går nå rett inn i politikken da, og siden jeg er den eneste politikeren i panelet, så er ikke sikkert at Karianne har lyst til å fortsette en diskusjon. Men vi ønsker oss en tydeligere satsing, og så blir vi utfordret også da, i tråd med den Steinar gjør nå, er det noe vi burde ha satset spesielt på i Norge? Hvilke posisjoner er ledige? Finland har jo inngått en avtale med tanke på AI, kunstig intelligens. Hva ville vært det norske fortrinnet med tanke på å knytte seg til noen store aktører? Jeg tenker jo at kanskje er diagnostikk en sånn kandidat. Vi holder på og skal vri helsetjenesten vår over til mer persontilpasset medisin. Vi har liksom dokumentert effektiv behandling på pasientgrupper. Det er sånn vi har forholdt oss til helsetjenesten. Og så vet vi at hvis vi klarer å få til behandlinger til å være mer treffsikker på individnivå, så kan vi kutte ut mye av den behandlingen som pasienter ikke har effekt av. Det er komplisert og vanskelig å få til. Men kanskje da er diagnostikk og persontilpasset diagnostikk noe som vi burde ha satset spesielt på i Norge. Bare et forslag. Gunnar, du skal få slippe å sette føttene innenfor det politiske, men Steinar tok jo opp liksom et litt sånn prinsipielt spørsmål. Er det noe vi ønsker mer av, og noe vi ønsker mindre av? Ja, det Steinar Krogstad vel tok opp var at han ikke ønsket en helsetjeneste som ble stor og kraftig på utsiden av den offentlige, og det sier jo Kjerkol at i bunn og grunn så er det en felles nasjonal forståelse med grader fra høyre mot venstre. Jeg har ikke et klart bilde fra, bortsett fra det som Krogstad tok opp, jeg har ikke et klart bilde av ting vi absolutt skal si nei til, som jeg er i stand til å si noe fornuftig om her og nå. Men så synes jeg at Kjerkol tok opp et veldig viktig poeng, dette med å bli bedre på diagnostikk. Og der er faktisk kunstig intelligens et helt sentralt redskap da. Og i hvert fall, nå kjenner jeg ikke på landsbasis, men i hvert fall her i Trondheim på universitetet her, så har vi et veldig vitalt og kraftig miljø rundt det, sånn at, og vi arbeider med å koble det opp mot den satsingen vi har gjennom å få en felles journal her på tvers av primær- og helsetjenesten og sykehusene. Det er egentlig optimistisk at vi skal få til. Oddgeir og Heidi, for så vidt, er det noe vi i Norge har som fortrinn som vi kan spille på her? Det er mange innganger til den problemstillingen, og like som Gunnar sa, bare for å ta maskinlæring først, så har NTNU et stort miljø, og SINTEF i Trondheim har også et høyt kompetent miljø rundt maskinlæring, og den får vi den nettverkseffekten at vi spiller hvor den er god. Men andre tjener min til litt av samme utfordringer er å tenke at data er kunnskap,
kunnskap er makt, og makt er konstant, og dess mer du taper, dess mer får noen annen. Og det vil være en litt sånn type stordata, politikk, nærings innærming. Da kan du si at hvor er vi vektige at vi for eksempel ikke taper makt? Hvor har vi høy makt i dag? Og, og da kan en begynne å styre, det er også en måte å begynne å styre type næringssatsing inn. Og så har vi sånn som de har gjort i Sverige, og det at de ser hele spektret fra store offentlige internasjonale samarbeid, offentlig-privat samarbeid, og helt ned til det helt små oppstartsbedriftene som kanskje aldri skal nå mer enn 3-5 personer som leverer løsninger som er spesialtilpasset til et Trøndelag for eksempel, eller til kommuner i Norge, som de har funnet en liten nisje på som er ganske spennende også som tilnærming, så du har liksom hele breddet igjen på næringssatsing. Vi har et spørsmål til som jeg skal stille på vegne av en Oddvar Ulleberg. Og det spørsmålet går til deg, Gunnar, så kan noen andre få lov til å komme til hvis man ønsker. Som kliniker og forsker ser man stadig kliniske problemstillinger som har potensialet til å bli løst gjennom bruk av stordata. Har St. Olavs og NTNU en fremtidig felles strategi om hvordan man skal utnytte bruken av store mengder kliniske data? Det kan jo av og til være vanskelig å finne fram, både altså, mellom NTNU og St. Olavs, selv om man er veldig gode venner i dag. Jeg vil svare ja og nei, i den forstand at vi er inne i en prosess eller utvikling som har satt, og innføring, for å vende tilbake til innføring av et nytt journalsystem, har satt et betydelig tempopress på regionen, primært på sykehus siden og primærhelsetjenesten, men også på universitetet. Sånn at jeg er egentlig optimistisk at når vi står her om potensielt om 2-3 år, så er vi kommet betydelig lenger i det som egentlig ligger under dette spørsmålet vi skal fortolke, nemlig det at man skal kunne gå fra kliniske problemstillinger og få en enklere tilgang til større datamengder, sånn at man kan gjøre vitenskapelig arbeid for å løse det. Da er det sånn at vi snart begynner å nærme oss slutten her, men jeg har lyst til å utfordre hver og en av dere nå på tampen, fordi Gunnar sa at hvis vi står her om 2-3 år, så håper jeg. Hva er det viktigste som skal til for at vi skal klare å bygge en god helsenæring ut av denne problemstillingen og de her helsedataene vi sitter og forvalter på? Oddgeir, skal vi kanskje starte med deg? Jeg kan godt gjøre det. Så det som vi tror er kjempeviktig, det er at vi klarer å komme sammen og gjøre hvert enda sterke i Trøndelag. For hvis vi ser at vi blir gode i Trøndelag, så blir vi også gode internasjonalt. Så da har vi det å prøve å komme sammen og på tvers av de store aktørene, både SINTEF, NTNU, Helse Midt-Norge, Trondheim kommune, men også det private næringslivet, for å få aktivert det inn i å prøve å etablere et stort datafellesskap, hvor vi kan gå sammen og se på tillitsfaktorene, se på kompetansefaktorene på tvers, se på data som råvare, og spesielt til slutt, etter som er på Teknoport, få den teknologiaspekten inn sammen med reguleringen. Heidi? Jeg tror erfaringen vår er jo at innovasjon i veldig stor grad skjer inne i helsesektoren. For det er der man sitter og kjenner på problemene. Sånn at hvis vi klarer å samarbeide mer mellom helsesektoren som sitter på problemer, som har, det finnes jo veldig mange inne i helsesektoren som starter, som begynner å utvikle ting. Men så er jo greia at helsesektoren er jo ikke egentlig til for å skalere og drifte og utvikle teknologiløsninger. Så hvis man da klarer å få teknologisektoren sammen med dem som sitter og har de ideene, og får utnyttet det potensialet som ligger i det samarbeidet, så tror jeg vi står her om noen år, og så har vi i hvert fall Checkver da, klart å erstatte det her validerte skjemaen som jeg snakket om, som da sannsynligvis har validitet på datamengder som er veldig små, langt tilbake i tid, og erstatte det da med å sjekke pasientens data imot de store datamengdene som er tilgjengelige på det tidspunktet. Det er de tilgjengelige for alle. Supert. Ingvild, hva skal til? Nei, jeg tror jo, hvis den skal være litt trønder da, og det liker jeg vår også, så tror jeg vi har mange fordeler i Trøndelag. Og jeg vil holde frem den tverrfagligheten som NTNU står for. Gamle NTH, de teknologiske fagene som har vært vant til å samarbeide med industrien helt siden opprinnelsen. Det tror jeg er noe som er en styrke, og som jeg ser andre, særlig de medisinske fakultetene vi har andre steder i Norge, sliter med.
Så den kulturen og den åpenheten som kommer som følge av en veldig sterk tverrfaglig profil, det en styrke for oss trønderne, og den må vi foredle. Og da må skottene ned og praten opp, og der hører industrien veldig tydelig hjem. Dette handler om å bygge en kultur hvor det blir korte linjer til dem som kan samarbeide om konkrete problemstillinger. Veldig overordnet å si det sånn, men det er i bunn og grunn det handler om, da. Så sats på den gode trønderske tverrfagligheten og gjør det til et fortrinn. Nå er det mange andre som satser på det som heter livsvitenskap og helseindustri også. I Oslo bygger de et stort livsvitenskapsbygg, men de skal fortsatt krangle mye om sykehusstruktur. Sånn at her er bare å snakke godt sammen og gjøre jobben i Trøndelag for å være med på det landslaget vi må være. For det er ikke kretsmesterskap som har Heidi seg. Det er det virkelig ikke. Gunnar? Jeg vil fortsette litt på det som Kjerkol tok. Vi har en god del sånn strukturelle fordeler i Trøndelag, nemlig at vi har et stort sykehus som er helt liksom, selvsagt som det store senteret, og vi har et veldig kraftfullt enhetlig universitet. Hvis jeg skal holde, kanskje ikke det viktigste, men holde frem et poeng nå til slutt, så er det jo viktig at vi har politikere som deg og andre som har et politisk engasjement i nettopp dette med tilrettelegging av de formelle sidene av arbeidet. Og der en både ivaretar denne tilliten som vi har snakket om, at pasienten er sikker på at dataene blir håndtert forsvarlig, og at de blir tilgjengeliggjort. Fordi at det går veldig mye arbeidskraft og tidsspillet i dag til den delen av virksomheten. Og det ligger ikke i det jeg sier at vi skal bygge ned sikkerhet eller på noen særlig måte, men at man har et politisk arbeid der man har en forenkling. Da skal vi runde av denne innovasjonsfrokosten. Jeg vil takke alle bidragsytere som har vært til stede her sammen med meg på Lager 11. Dere skal få med dere en deilig sjokolade fra jentene på tunet fra Selbu. Tusen takk til alle dere som har deltatt digitalt, som har stilt spørsmål og kommet med oppfordringer. Jeg tror jo at det er i brytning og i samtale over kaffekopper og i møte mellom mennesker at fremskritt og nye oppdagelser kan gjøres. Vi i Teknopart er snart tilbake med en ny innovasjonsfrokost og med et nytt tema, enten fysisk eller digitalt. Og er du nysgjerrig på hva vi i Teknopart gjør, eller du kanskje har lyst til å bli medlem i Teknopart også, så er det bare å ta kontakt. Så på vegne av oss i Teknopart, NTNU Helse, Trondheimsregion og næringsforeninger i Trondheimsregion, så sier jeg tusen takk for at du deltok sammen med oss i dag. Ta vare på deg selv og på hverandre. Vi møtes igjen snart.